God kvöld, ja, så vi etter her sammen til Stottan på Yptøyma. Og vi skal be en av bøen. Herre, vi takker deg for et underfullt år som har så nekva lære oss. Et år som stender i alle ræver, som fra oppe av det. Det eneste kletter og det eneste alit som vi tar i hessen løyve her. Alt annet godt i hessen løyve kunne vi njøte på grunden av tog, at tog taler til dere om tog fri, og tog frelsevar og fyrirgjøving. Vi som nekker arme sindarer, som har steg her i møter, og gjørst det som anter, men tog fyrirgjøving og kunne alt i Kristus, til å takke deg for det. Og i kletten som vi da sunner om, Herren Jesus Kristus, vi er det med siknes av løtene, i Herrens Jesus er dyrebra navnet. Amen. Vi var og sønnes av kvall kommet til at Israelsfolk var ferdig om Reiehavet. De var kommet i Rom, og nå kommer vi til 16. kapittel. Andre Mosebok 16. kapittel. Vi skal lese 2 verser her, eller 3. Kapitlen begynner vi at samkomma Israel som ferreist i øyemørsen sin, og det ferreist i dagsferien etter båje herrens, og det gjør det stegg og i Refidim. Og så det her at det mangler vatten. Og her var det store underversk, og disse store underversk vi tar å se, og i Egyptaland i Øysen nå, da det var lødder i rundt reie her var gode, så mest nok, så er folk ikke så vantrig hva det er avløy, at det begynner bare å knarre, om at det har kjøtt vattnet. Hvis det er en fyr jeg ber om hjelp fra gode, så knarrer det innan Moses. Vi skal lese vers 5. Men Herren sier vi Moses, stå fram for folket og takk vi der nekrar av de eldste i Israel. Staven og tuslas nila av vi, takk han i håndene og færså. Jeg skal stande her framme fire til kletten og vi håret, og du skal slå av kletten, så skal vatten renne ut ur honom, så folket for å drekka. Hetta gjør nu Moses, så der eldste i Israel så. Og han gav hese sted og navnet Massa og Meripa. Så Israels menn hadde her tjekast og frosta herren og sagt, herren i middelen okkara et litt. Og så skulle vi fære ut i 4. Mosebok. Det hände hendingen som sagt, det hände på en av veien da det kom i Reiehav. Og det just byrja og på hese ferierna og i jøgne øyemørsene. Vi fer ut i 4. Mosebok, den 20. kapitlen. Nå det 40 år gynnsjen. Da jeg var ved i øyemørsen i 40 år, og det nekva hent. Og i 20. kapittel i 4. Mosebok, 1. verset leser av dette. Og i 1. måned, søgnes året, de fer av oss i øyemørsen, stender i fotnåttene, kom og Israels menn, samkomman til sinns øyemørsk, og folk stekka i en tog i Kades, her døye Miriam, og her var hun gjæra. Men samkomman hei ikke vatten. Ta tog og disse saman med Moses og Aaron. Nå det gale, og det gjør ikke min at de teker seg saman, mot Moses og Aaron. Så jeg skal lese fra kjenta verset, det som Herren talar i Moses. Kjenta vers. Herren talar i Moses og sier, takk staven og kalla samkomna saman, to og Aaron brøvertøyen. Så skal du tala ved kletten med at de suttja. Og han skal gjøre vatten. Så løs skal du leta vatten streyma ut av kletten til torra. Og gjøre vei samkomne og feie henne å drekka.
Moses tog ta staven og la inne for Asjan Herren, så løs som Herren har lagt honom. Moses og Aaron kattla saman samkomna framför kletten, og han sier vi teg, «Nå tid støy rent og halda tid at vit menter å leta vatten renna til tikkara ut ur som klette. Så lytte Moses hånden og slå i stavet så innom tverrferer av kletten, ta streima i nekk vatten ut, så bæg samkomman og fenere, finko å drekka. Men Herren sier vi Moses og Aaron, at det fyrir at de tror ikke med, og halka om vi ikke for egen utsledsmanna, så skulle de ikke løye hette folk inn i landet og jeg har givet ham. Hette Meriba vatten, her som Israel som en tjaka hos Herren, og han prekva i seg høyla igjen av dem. Vi leser flere steder i skriftene om at Herren okra klettor. Til dømes leser vi i Salmi 18, tror jeg at det stod i radjøveren i morgen. Jeg ble hittet etter radjøveren hver morgen, nesten olvnakken, som Victor Danielsson gjør ut. Og her stod det her, Herren klettormoen. Jeg skal lese en 4 vers i 4 Korintherbrevet. Og er for langt. 4 Korintherbrev, 4 kapittel. 4 Korintherbrev, 12 kapittel. 1 vers. Jeg vil ikke brøver at tikkun skal være avkunnet, at fedre okkara, og alle rundt i skogen, gikk og alle gjør noen havet. Vi har alle dopter til Moses og skogen og i haven. Out og alle skjema andalja mært, og drukk og alle skjema andalja drikk. Tog tar drukko av noen andaliga kletti og fylde dem, og kletteren var Kristus. Til underfullt av suttja, hvordan heter her bare hendingene her. Og det her henta løy 1500 år, åren Kristus døyra krossen. Og hvordan en gav mynd av deia Kristus er, det kletteren okra frelsare måtte dodja for okkom. Hesa 4 ferien her som vi laus om, ta sig god vi Moses, fær til kletten og slå av ham, og så skal vatten renne ut. Og det hendte så som god er sagt. Da 17 ferien, 40 år at han var, og dette hender akkurat på samme måte, og dette nok atterlig. Bøttene ikke hin og fyrre som hadde steg av 4 ferien her ved kletten. De standa nå som sine fedrer og gremja seg. Og nå sier god ved Moses, ferd kletten, tak staven, vittar. Men du skal tala ved kletten, og så skal kletteren gjøre vatten. Og her det at det gonger i Moses ytla. Moses over, det kommer tydelig fram. Han rasande i over i hos folkene. Vi kan også komme til at Moses, han ferdig med jøkken øyemørsene hvis folkene 40 år, og de har steg i herren og møter, fer etter fer. Høyest at de underversk det så. Og det er som en gang knarren av Moses, og onke du hadde atlas her, korsan fra som løyere, og atlas her ventet seg etter Egyptaland, alt dette er han oppleva. Og nå standa de etter her, vi enda kletten her, og gremja seg, og gråta. Så det hadde finnes jo øyene i Moses. Og vi vil høre det av lærne man sier her, at kjøttet som vi pleier sier, holdet kom opp i Moses. Det er så stora godsmannen. Han var ikke annen enn menneske også. Han gjør det stora feiler. Og han sier til nå tid støybrent, halda tid at vi ment at gjøre det om vatten. Til akkurat som til også, han spiller sin til store og der. Halda tid at vi for å klare det her. Og så slær han ikke, men i tverrferien har klett.
Han talar ikke via han. Han talar så til folk. Stein 4. Og god sier vi han, at det 4, og Aron vi, Aron fikk sånne skilt, det var ikke god i. Tar fikk beskjed på en av veien at 4 det her, så skulle det ikke løye Israel inn i land. At det var Moses ber så sorglige om det, at slippe inn i landet, så sier Herre vi, han taler ikke vi med morgen av det her. At det er avgjørst. Det er Joshua som skal føre folk inn i landet, at 4 til sendte av. Det er tydelig at dette er en mynd av tog som hendte vi i Kristus i kletten. At han bare skulle slå at øyne for. Kristus vil ikke, de dør ikke mer. De ræver ikke langer i hverandre stendte. Han kan ikke dodge atter øyne fra træt for folk, for menneskene. Han slien da øyne for her, og det var og i var tog at dette var et så størst misbrott han gjør. Onkel har sagt han spilte myndene som god er sett fram. Kletten skal ikke slå at øynene fra træet. Nå det nok å tale av kletten. Og i andalen tøtningen det nok å tale av Kristus. Han slien øynene for. Nå det nok til åkken å tale av igjen. Det stender kvart han og kattler navn Herrens skal være frelstor. Nøyen så stor, og hun så anfølt, at det så ringt av menneskene å få fætter i henne. Det kommer ofte en lengt tog, men høyre år, og er man virkelig fætter etter her, hvor stor nøyen er. Det enda ikke nøyet at jeg var en bøn og be om det. Det nok å si takk. Det heter og give. Det nok å si takk for Herre at du gjør dette for meg. Så la oss tale av kletten. Det stender så mange som tok om møter og noen gav måtte av bøten gods. Ta om som trykk var navn hans herre. Hatt er vi til enderføring. Det er vi i okra landet prater atter og atter i okra landet om enderføring annan hatt. Men til likn. Man sier det akkurat som tar som taler om han om at forføre folket. Det ikke i Guds åre som taler for det, at man blir enderfødt og vi nøkron som mennesker har funnet på, og som vi kan gjøre vi kan annan. Men enderføringen fer fram i mottøk av Kristus, kletten noen som ble slien for okken. Han tror at sonen har av et løy, han ikke vil trykke av sonen, skal ikke skjøtja løy. Således det, og således frelsa. Vi skal så fære vujar i 16. kapitlet. Under Mosebok 16 og vers 8. Nå kom Amalekittar og herja av Israels menn og i Refidim. Ta seg Moses ved Joshua. Vel og menn, og færre morgen ut i bardet vi Amalekittar. Jeg skal stande overst av høvdene ved stav og gods i håndene. Og Joshua gjør så hettar. Han teker nekra menn av Israel vissar og færre bardet vi Amalekittar. Og tar bergast her av uvatlen og Moses og Aaron hår for av vion og nena høvdena stendte da. Ta fra nian her også høvdena og her stender Moses og bior. Og han retter hendene opp mot himmelen og bior. Da stender det så langt som han klarer å hendene oppe, så vann Josva av Amalekitton. Men så begynte hendene å søkke at han orskade simpelthen ikke å bli vi og halte dem oppe og ta vunn og Amalekittar. Så tok Aaron og hår, hver sin hånd og hver sin arm av Moses og helte der opp mot himmelen. Så Moses kunne bli vi at standa så løs og bia. Og så løs stod der medan Josva høgte Amalekittar nyer i folksjøen. Dette her læra, det antallig læra i Gamla testament.
Vi og en antallig Bardea. At vi møter Israel var Bardea, vi møter mennesken, men samkomma gods i det at det tryggvande, det en antallig Bardea. Vi har en rævlig fortjent med dråk. Og så la oss som amalekittar her, så la oss herregjerdan Antioch. Satan, heimeren og enda okkar egna hold til bergist og i møter det nutja menneskene som god skapt utom tryggvand. Men vi skal lese lukket det søgnaste versen i kapitlet 13. vers. Josva høgte ta amalekittar og folk tar han nyer vid svørsegg. Ta seg Herren med Moses, skriva hette i bok så det kan være minst, og prenta det inn i Josva, så jeg skal så halt stryke ut minne om amalekittar under himmelen. Så råste Moses altar og kallet til Herren her mer som ut. Og han sier, hånd rett ut, ur hasa til Herrens, Herren hev krutsk ved Amalek, mann etter mann. Og akkurat så det ikke okkom tryggvand. Vi tar krutsk, så langt som vi og her. Vi tar håndtomaktenar, vi heimen, og vi okkar egna hold. Vi må strujast alla tøyina i møtes ned, så langt som vi liva. Vi slipper ikke fra oss ned, og her verst at teka ettertekter det som Paulus sier i Efesus brev. Efesus brev 6. Efesus brev ometallig underfullt og dyrabart brev om samkomna. Om hvordan høgt og størst og kattelig til samkomna gods av folken. Det tryggvann. Men det endar vi er så en rævlig møstø mann. Han stendur alla tøyene møter. Han røyner å forkoma samkomne. Han røyner å forkoma åndstaklingarna. Så kjøtt som en menneske blir omvendt tryggvande, så begynner det strøy. Akkurat som strøy i amalekittar. Det er heldre av alt livet. Du må strøy at det møter, da man andre makten som vi har frostet det, og heimen om. Og vi skal lese her versene, noen av versene som Paulus skriver her i 7. kapitlet, om affære i herklæene og bergast, enn den antallige bardean. Det stender fra 12. verset, og så gjerne, vi er stersk i herren og kraftveldes hans herre, lete til kunne i ødele herklæe gods, så til kunne være ment, sånn at til kunne måtte spike alle på en djevelsens. Tog ikke åkken stende bare deg, ikke vi blå og holdt, men vi tikkene og veldene. Vi herrar heimsens i hesson myskre, vi anta her ønskaparens i himmelregionen. Færre tog i ødele herklæe gods, så tykker noen ment at gjøre møstøv en anda det og standa etter av hva sier og øtlom. Standa da gyrt lendartikkere vi samløyka og letne brinni og rettvisnar, her som skekvar av fauton om bardehoven og evangelium friarens djevor. Og litt i omframt alt detta skjølt troarnar. Vi hånden skulle tidra ment at sløtja alla gløande pøylarens ønta. Tætje tjavum frelsunar og svør andans som årgods, biande i andan og øyne kvarja tøy, vi atlar i akadlan og bøn, orversen i tøy, og alt er avhaldande og biande for atlun hinn høyløven. Fyre mer vi at mer skulle være givn år, ta i lett opp munnen, så vi dirve kan kunngjøre landarmål. Evangeliums vil hver skulde kjente på i lunsjon, at jeg skal tala vi dirve om det så som jeg øya tala. Vi så ikke her hos Paulus avlegg dem tryggvande av bia, ta i det antallet bra, og så øysene alltid av avhaldande bønene for skjær. Og Paulus ikke må her av hjørne. Men til nekva bia for som strujast av uivatlen som Josva, de som er ferdig ut i evangelien, og menn kan ha strutjeløy, og medelig strutjeløy, er det avsakka nekv, og offra nekv for at andre mennesker skulle høre evangeliet. Og all godsbøten hver det er og av struj,
Og vi trådja til forbund for hver nøren. Og avhaldande som Moses oppe i fjallet noen av bia og stia hver annan. Så det som Aron Horgjørd. Det en større andaligur verløyke og verløying her og i sånn hendingen og i gamla testamentet. Til skillet at det den høyla i anden som stender etter for året, så er det som alt henger sammen. Vi får altså til 9. kapittel, som i skriftene åpenberingen av Sinai. Og vi skal lese fra 3 verset. De færen ure for dem, og de kommet i Sinai i øyemørsene, og har gjort stegg her. Og de stegget og bånd i av fjallen om Sinai. 3 vers, og i 9. kapitlet. Men Moses, for nyan til god, tar røpt i Herren til hans av fjallen om og sier, «Hetta skal du sia vi hos Jakobs, og kunngjera bøtnen og Israels. Tida var sett her, og jeg gjør det vi Egyptar, og hvordan jeg bærer til kunne Arnavansjon, og lødde til kunne til moin. Akta din rødmoina, og halda din sottmala moin, så skulle tid fram om öll folk være ogn moin, til öll hjørne moin, og tid skulle være mer kongarrujja av preston og høyla folk. Etter årene og to skal tala vi bøtnen og Israels. Vi så ikke etter her, Herren etter her sier at det er utvalgt. Han er utvalgt Abraham, og lover han at hans afkom, det skulle være noe særlig. Og hans afkom skal veldig profeter stå opp. Og her enderteker han etter. Og vi kommer så ikke nå, ta i færre gjøkken ære med oss bøk. Hvordan vi heter hente, altså. Hvordan nu, det som Herren er lova, han er utvelgingen, hvordan øysene nu er utført i praksis. Ta vi for å lese om tabernaklet. Hvordan Herren virker jo i hans følgen. Det er helt oavmyndelig avhåverd søva. Han sier hvor jeg er her, ta som Moses kom etter, kalla han hinnar eldstu i folkjene saman og bær framfyrt høyr ödles i år i Herren er avlagt honom og alt folkje sværa i alt som ått. Alt det i Herren er sagt skulle vi gjøre. Så fer Moses atter til folkje. Så fer Moses atter til Herren vi svære folksens. Det stender øynastes 5. Mosebok, hun er en endurgjevingar av det som er hent fra man undan. Det 5. Mosebok endurgjevor søvna som er fra man undan. Moses minnet det av forskjellet. Og jeg halte det er ångstes 5. Mosebok at en iveskrift i kapitlet er Moses som middelmauer mellom god og folk. Han var en middelmauer, og her er han en mynd av Kristus. Han tjekk i middelen her enda dagen, det så jeg vidt. Han får atter til Herren vi svære folkens, og så sier han hva gjør det, så sier Herren vi han, nå sier Herren med Moses, jeg skal komme til tøyne i tjukkens skudje, så folk kan høyre at jeg taler ved det, og alle det er tryggva til det. Moses kunngjør det Herren om svære folkens. Nå får han atter til folket, og kunngjør det om svær folkens. Og så taler Herren atter med Moses. Ta sier Herren med Moses, færle folket, og let deg halka seg i dag og i morgen, vaska klædet sin, og halda seg til røyar til i overmorgen, til i overmorgen kommer Herren for egen avsfolksens nyra sina i fjall. Og du skal gjøre folket noe marsk rundt han om og sia, vær det til fire færa nyan av fjallet, etla så mykje som nema vitt av nekra. Tanne nemer vi fjallet skal visselig ha dødja. Ongen hånd skal røre han skal være støyna over til skåten, det har vært døyre til menneska, det skal ikke liva. Nu gjør han her klart at han fra koma nyer av Sinai,
Og han gjør regler om hvordan det skal forholde seg. Og her skjønner vi høylaløyga gods. Han så avmetelig høylaur. Paulus sier i en av brøven at det omøvelig å komme til god her som han som menneske. Han bor i ljøse som ikke mennesker kan komme til, sier Paulus. Så kjøtt som vi suttja herran, så dødja vi. Han gjør så her reglene her. Så leser vi 16. verset at folk stod under fjallene. Men Moses får vi folkene urtilalt noen møte gode. De stod under fjallene. Og 20. vers sier at Herren kom ned av sine fjall av fjallstinten. Herren røpte Moses nian av fjallstinten, og Moses for nian her. Og så sier Herren vi han atter, fær åman og avværa folk. Så får Moses atter åman til folk. Og Herren sier vi han, vi skal lese 24. vers. Ta sier Herren vi han, fær nå åman, og kom så nian atter her, og hev Aron vittar. Men prestene og folk må ikke åta seg fram å komme nian til Herren, for at han skal ikke lete øying rama deg. Moses får så åman til folket og sier dette vidt deg. Og så kommer vi til 20. kapittel som så vel kjent. Så nå kapittel i det som har 4 røyking for at Herren kommer ned av sine fjall. Og nå leser vi om de 20 bøyene, og det hvers mannabat i fargen som kjenner de 20 bøyene, om ikke annet så kjenner vi det fra skolen. Og de standa så her i 20. kapitlet, de første versene, at de 20 bøyene, som Herren gav Moses til Israels folk at halda. Loven ikke given til tjauer halda. Loven bare given til Israels folk at halda. Men allikevel så vera mennesker dømt etter lovene. Og det eneste som kan bjerga okkon til Kristus, det han jo fullført lovene. Det eneste menneske som hever klarer ikke synta, han fullført lovene. Og så hever han akrossen om både bannloverne og øsene. Det stender banna og rekord han i hånger og en trei. Kristus ble banna for okken. Tøy frelsen for åndsje. Som vi sier at det så bøylig nøye. Det kallar den bøylig nøye at det med uterbære. Han gav. Det ikke bøylig nøye. Det en gave. Når vi får en gave, så får jeg ikke ta som at dette for bøylig som at jeg kan ikke ta med uter og det for bøylig. Og for en gave så tek man med uter han som gjør han ordnet hit. Og så det vi frelsene. Det ikke som hever noe bøylet å gjøre for okkara skyld. Det var så dorst kjept at det omøvelig å sette videre ut. Hvordan dør frelsen være for Kristus? Tøy hun for åndsje, og kan bare være for åndsje. Alt det som mennesker finner på at rett, at gjøre for å bli frelst. Det legger jo fullkomlige bære. Det dår ikke. Det en så høy priser at hvis vi tar oss om det, så skal det gjøre noe træt til å holde djeveren for sport. Så gjerne her i 20. kapitlet, jeg skal ikke lese disse versene her som loven var given, men jeg skal lese 18. og 19. vers i 20. kapitlet. Men da jeg alt folk ikke hørte og sa tårene, snarljøsene og luraljøve og fjallige røyke biva av deg, og hilde seg lett bort. Og de satte vi Moses, tåsa til i okken, så skulle vi lusta etter, men lærte ikke god tala vi okken til så dødja vid. Og vi sier han så, men Moses sier jo folk
Østest ikke, gode kom na røyna tikkun, og fyrir at østest fyrir hånden skal være atikkun, så de sinte ikke. Så stod folk lenge borster, men Moses var nær av myskren som god var ui. Og Moses var nær til god, og så gjør god etter Moses noe på, her i enden av 20. kapitlet, og i 21. og 22. og 23. kapitlet, gjør han noe på, og vi leser om noe på, og noen forskrifter som han fer fra gode. Og så kommer vi til 24. kapittel. Og her leser vi om at Moses, Aaron og tvær eldre syner, så Aaron tar ut Nadab og Abihu, og han fjerser at han eldste, tar færa ned til god. Ja, vi leser noen vers her. Ved Moses sier han, til kapittel 24, vers 8. Kom nian til Herren, to Aaron, Nadab og Abihu, og alt fjerser av den eldste i Israel, og tilby, utan å komme nær. Vers Moses skal komme Herren og nær, ikke hinner, og i heldur må folk ikke komme nian nær vi hun. Moses kom nu og kunngjørte folkene om alle år Herrens, og alle lovbøyene, og folk svære i alt som åkt. Alle bøyene og Herren i givet skulle vi halta. Og så skal lese noen vers av 3 her. Vers 9. Så gjerne føretar nian her, Moses og Aaron, Nadab og Abihu, og alt fjerskjøven den eldste i Israel. Og tar sjau og god Israels, under foten hans er vær som gulv av safirstøyne, så klart som himmelen sjálvur. Men han lytte ikke hånden av møte høvdingen og Israelsmannen. Tar sko av og god, og tar auto og drukk. Jeg sier det at ikke mennesker kan suttje god, så dør det. Og her stender det allikevel at tar sjau og god, tar sko av og god, og tar auto og drukk. Og det stender her om safirstøyen. Vi leser i 1. kapittel til Esekiel profetet at Esekiel sa god, han sa han sjøen av gode, og her er også safirstøyner, og det er sikkert nøkland det samme mynden tar jeg å se her, som vi kan du kan lese alle 1. kapittel, så først en beskriving av det som Esekiel sa. Her var tjaur, og her var tjaul, og her var eier, og her var eldur, men så til endan, i 17. kapittel, så sier han, her var det hasete, og ein sete hasete noen. Og han sier det på hendene om at han, her som lender hans er tiktost at vera, og opp etter, men minns ikke akkurat hvordan det var eldur, og så her som lender hans er tiktost at vera, og nyer etter. Og det er klart at Esekiel sa ikke god ordentlig. Han sa bare komt. En avskillig han god, men han sa han på en måte, men ikke ordentlig. Og på henne måte han har utslettsmenn sier han henne dagen, da det var det her av fjallen. Og så gjerne leser vi til at dette her var i stedet, og tar at du er i her, alle disse mennene. Så fer Moses og Joshua, han som alle nian og Sinai fjall. Han er bare Joshua, en unga mann og vissar. Og han fer som nian og Sinai fjall. Og han er i 4. dager og 4. nætter fastar av Sinai fjall, og fer talvene og skriver over lovbogen. Og vi kommer så til i 25. kapitlet og ut etter kommer vi til neste kvöld. Her vi suttet alt det som Herren avleier om. Han gav noen grønnelige fragrøying om hvordan tabernaklet skulle bytjast og kvita skulle bytjast. Og det er en ekkelig, som vi sier, Johan, en ekkelig avhåverd søva. Så måtte Herren sikna etter som heter Horst og kvöld. Vi tackar dig för du dyra bara år och en för en Herre. Och ber dig signa söka sig och göra görst och be och som är här.
og en kvar som sitter hemma i sin stov og lustar, at året for at her må søkka seg nyer, og lekja menga særda sal, gjøva vevn og fri og lukko og i bira brøst. Tog til viser, jeg var stort øyeligur og ræveligur nekva stene, og ta fyrir ræveligur hendingar fram, og ta fyrir at det endan det er, vi sykja det vi okra ekna eion. Ræveligur hendingar som fyrir fram av hjørne. Men jeg gjør alt dette er tala det om dina nøye for øynekvann som sykja sjøvja til her. Jeg takkar deg for det. Og Jesus er dyra bra navnet. Amen. Say